Hei, jeg heter Trond Remme, og jeg er rådgiver på Voss videregående skole. Jeg vil gi deg to tips på nettsteder som gir deg god informasjon på videregående skole. Det ene er VilBli, og den andre er utdanning.no. VilBli, her ser du utdanningsprogrammene, der det i oransje er studieforberedende, og det grønne er yrkesfag. Lenger ned på siden så kan du også ta en quiz og svare på interessespørsmål for å finne mer ut av hva du har lyst til å bli. I dette tilfellet, jeg vil bli elektriker. Jeg går inn på elektro- og datateknologi, så leser litt om hva du lærer, hva du bør, du kan bli, arbeidsdag og videre utdanning. Så går jeg videre på høyre siden til opplæringsløpet. Hvordan ser det ut? Jo, jeg kan gå VG1 elektro- og datateknologi, og så kan jeg gå alle disse valgene her videre. Og de som er merket med blått, det er kryssløp. Så da vil jeg si at da kan jeg gå fra elektro- og datateknologi til arbeidsmaskin, brønnteknikk, industriteknologi, kjøretøy og så videre. Men jeg ville jo gå videre på el-energi og ekom. Jeg ville bli elektriker. Og da ser jeg da at da går jeg da på VG2, og ute i læra, så er det grønne her, så ser jeg alle de fagene jeg kan ta der. Eller du kan gå på maritim elektriker, eller påbygg til generell studiekompetanse. Men hvor kan jeg gå? Jau! Hvis du klikker på skole og lærerbedrifter under Les mer, så vil jeg se det at i Vestland så kan jeg gå på alle disse skolene her. Og jeg vil være på Voss og studere her. Så da kan jeg ta det på VG1, og jammen kan jeg ta det også på VG2. Så når det kommer til 1. mars og skal søke VIGO, så søker det elektro- og datateknologi, og så søker det en eller flere skoler som alternativ. Dette var vilbli.no. Nå skal jeg videre på utdanning.no. Den er ikke veldig forskjellig fra vilbli, men litt grann. Her kan jeg gå inn og så finne utdanning eller yrke og skrive elektriker. Få opp da, og så gå inn og få en oversikt over litt av samme. Men jeg får litt mer informasjon om hva elektrikere jobber som, lønn, og jeg får et intervju med en elektriker som kan sette meg mer inn i det. Men jeg vil anbefale to ting til her. Og det ene er jobbkompasset. Hvis du er usikker på hva det vil bli, så velger du et område som du er interessert i eller du tror kan passe. Sånn, mekanikk, teknikk og elektronikk. Klikker jeg på den. Og så kommer alle disse her ulike yrkene opp, og jeg kan da trykke på elektrofagarbeider og lese mer om det. Men så kan jeg òg ta en karriereplanlegger. Da går jeg inn her, og da vil det bli sånn at du svarer på en del spørsmål om deg, kompetanse, dine muligheter, om arbeidsmarkedet og få jobben. Og før hver av disse emnene så vil det bli en liten filmsnutt. Så svarer du på disse spørsmålene og skårer ut og får mer informasjon om hva som kan passe for deg. Det var det jeg hadde. Takk for meg. Ha det bra.